Det er førjulstid I Flåklypa, der arbeidsfordelingen som den alltid har vært. Det noe kaffe? Nei. Det synes jeg du skal gjøre noe med. Men noe mangler før julestemningen kan senke seg. Helt ditt der, da. Og det mer enn kaffe. Kan hende den smake litt skjerf. Så, gutter. Det ellers noe vi har glemt? Snø! Det blir ikke jul uten snø. Oi, så fysselig. Ja, så pløsen. Hva jeg kan gjøre for denne karen? Det mange som har lyst på snø til jul. Snøkanoner. Snø. Tenk på alle dem som har en kasset Sklimax 1000-kjelke stående som de ikke får testet, for å ta et tilfelle hvert eksempel. Kanoner? Det trygt? Snøkanoner skyter bare I snø. Nei, nå har jeg aldri. Må du være redd for alt, Ludvig. Solen! Det stør! Jeg skal vise dem alle sammen. Jeg en optimist, men dette der kan ikke være bra. Dette farlig, da. Vi må sørge for at ingen saboterer aller minst Reodor. Nå presseroboten stilt inn på gravende journalist med stor sans for sensasjoner. Hva gjør dere her? De blekkboks av en bladfyk. Kan jeg sitere dere på det? Blåklypa kommer til å forsvinne. Dette kommer jeg til å angre på. Nå drar meg baklengs. Hva skulle du I høyden da, Ludvig? Du som blir svimmelt av på deg tjukke sokker.